Og de hadde en liten kåk der som de hadde kontorene i. Det var bare 30-40 meter fra deres hus. Ja, det var jo bak, akkurat bak gjerdet. Ja, som var en sånn veivesenbrakka. Ja, og Grete, mellom oss og Grete gikk jo veien inn dit. Så veivesenet var i linje med Grete sitt hus, mot nedadbakken. Og der var men det var der han Råby også. Han var også der, ja. Og mamma og gjennomskua mange, som, når han Råby kom, han fikk jo jobb på veivesenet og sykla og kort nikker. Så hun sa, han der er det noe med. Og ja, men fikk hun rett. Mm. Han der er det noe med. Men og liksom, ikke vas, ikke prat, ikke husk på det, ikke si noe. Vi måtte bare ti stille og ikke filosofere over det, alt det der. De skjønte at det var sånn der. Og pappa jobbet jo litt der. Men han involverte dem ikke i det der. Så. Men da var de nok så nært tyskeren. Herregud, det var jo bare et par stolper imellom. Ja. Så de var frekk. Ja, ganske frekk. Men så han Rasmussen, da han tok jo livet sitt, og det var helt forferdelig. Han var jo så pen mann, og så artig, og så kvikk. Og han brukte å komme til oss og glante hva i grytene som mamma hva hun hadde. Og det var sånn skøyraktig. Veldig skøyraktig var han. Og jeg må si at jeg sørget så når han gjorde det der, at det var helt forferdelig. Han var så koselig mann. Ung. Hadde kjærest og kastet seg ut i Tromsø på fjerde etasje. Hva du tror det var. Han klarte ikke presset, det var derfor han gjorde det, sa det. Det var mye press, han torturerte han jo for at han skulle snakke. Mm. Herregud, han hadde nok fælt.